morgen, folkens. Hei, Martin. Hei. I dag er det... Dere? Avslutning. Ja. Da får vi hatt en fin prøve, folkens, nå. Men nå er det jo... Hei, Rebecca! Ja, ja, fint da. Ser litt på støt og så hjem. Og så hjem utpå. Ja, det blir chill. Jeg er trøtt. Ja, jeg forstår meg. A million times I've asked you, and then Hvor er det du har fått denne stickersen fra? Nei, Dennis! Så bare jeg kommer meg til Drammen. Jeg er på vei hjem. Jeg er ferdig på skolen. Klokken er 12. Og ut med karakterkort. Det er min gamle adresse. Uansett. Nå er det hjem. Jeg skal slappe av litt. Nytt i dagen. Og så er det videre til Oslo rundt klokken 3. Møter med. Og det blir veldig spennende. Så jeg glemmer meg til å ta oss og dele med dere. Men det er en veldig stor mulighet for meg som Splay har åpnet opp. Som allerede finner sted nå på lørdag. Så det kan bli interessant. Men nå. Vi kommer og se. Ja, helt normale katter. Nå kommer jeg til Oslo. Skal nå møte Tor Håkon med Klingenberg. Så vi til spray. La oss huske på Tor Håkon. Yo! Hei! Jeg er spent, er du spent? Ja, la oss gå. Du må si Instagrammen din, da. Instagrammen min er E-E-L-L-I-I-S-S. Den beste Instagrammen ever. Elis. Ja, Elis med doble bokstaver. Kjøtt, kjøtt. Åja, jeg vet ikke hva derfor du sa det sånn. Ok, et flott møte. Fint, bra jobba. Enig. Da stikker jeg, og så... Ses vi på lørdag. Nydelig. Ha det godt. Ha det. Sandvika. Velkommen til Sandvika, Henning. Takk. Hvordan er det å være her for aller første gang i hele ditt liv? Det må gå på et sted. Det er virkelig første gangen min, da. Ja, så det første Henning gjorde da han kom til Sandvika, i stedet for å gå og sjekke ut en enorme variasjon av restauranter, typ Espresso House og hva enn som var borte, så gikk han på Narvesen. Og kjøpte seg en pølse. Dette, mine damer og herrer, er sunn norsk ungdom. Kom tilbake, Henning. Hvorfor er ikke bare sko? Kalles flip-flops. Se på tærne mine. Her er mistet stortåen. Nei, men vi bør kanskje stikke nå. Ja, vi skal. Hva har du kastet? Seppel. Kastet du der? Ja. Det går å plukke bedre. Ok. Kom igjen, kom igjen. Kom igjen. Okay. Kom igjen, kom igjen. Hvis du kaster i søppelkassa. Ja, bra. Jeg følger med. Kan ikke du gå og plukke opp den igjen da, Henning? Han kastet den i trynet mitt. Klarer du ikke hva? Nei, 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 høyt ned. Jeg lurer på hva folk tenker. Jeg tror du tenker at du er en pedofil. Ok, nå går vi da. Hahaha. Nå sitter jeg på Johnny Juice, sammen med Nikola. Ok. Nå var du der. Du var ikke der i sted, skjønner du? Nei, og så plutselig var jeg. Hva er det for noe? Hva er det der?
for den plassen av meg. Ok, men nå sitter vi hvertfall her. Vi har kjøpt en John Lee juice. Så nå skal jeg egentlig bare ta litt notat. Magic! Åh, ok. It's the kind of world where we belong. Wouldn't it be nice? Wouldn't it be nice? Så nå er vi i hvert fall ferdig på John the Juice. Vi skal nå hjem. Hva gjorde vi på John the Juice da, Henning? Vi diskuterte, som dere så en timelapse, vi drev og snakket om en veldig morsom hendelse som skal skje lørdag, vet du ikke? Ja. Jeg gleder deg til det. Følg med, dette blir spennende. Du er glad, det er jo der. Følg med, dette blir spennende. Følg med, dette blir spennende. Ja, men det er faktisk noe veldig stort som skjer, så jeg skal hype det opp, og så skal jeg få vite litt mer informasjon på hver dag som går. Å, nå blinket jeg inn. Ja. Ja, det var en fin bak deg bare, hva er det du driver med? Hva var det jeg gjorde nå, Henning? Nå tok du også stoppet han som kom bak her, fordi du satt, du liksom forebygget at det skulle bli sånn kork der nede, så du lot den ikke kjøre forbi sånn at det skulle bare flytte trafikken. Ja. Hva som er badass! Og snill da. Ja, også, på alle listene bakover. Så ja, nå kom du meg hjem. Klokken er mye. Tenk vi tar oss av, så tror jeg den er det. Så ses vi i morgen. Okay. I'll be up there.